Vi var jo på Storefjell, skulle være der i 10-12 dager, var det vel noe. Og så skulle Ingunn og Svein komme opp til helgen, og de var jo friske og var i fin form. Men dagen etter de kom, så ble jeg dårlig. Så fikk jeg covid den lørdagen, og vi måtte reise hjem alle sammen på søndag, så det ble jo en litt amputert helg. Sverre Lunde Pedersen, en av Norges desidert beste idrettsutøvere. Skøyteløperen har vært i verdenstoppen i et tiår, og står med både VM og OL-gull. Vi skal følge Sverre fra hjemkomst Beijing til hans nye mål, som er VM i Incel 2024. Vi skal bli bedre kjent med idrettsutøveren Sverre, familiemannen Sverre og menneske Sverre. En helt unik innsikt i livet til en av tidenes beste skøyteløpere. Dette er Sverre Lunde Pedersen. For tiden i Stavanger på issamling her. Første samlingen på is for høsten, og ja, startet egentlig siste forberedelsene til sesongen som begynner utover i oktober-november. Så treningen har gått bra, med unntak av et lite covid, en liten covid-sykdom etter forrige samling, eller faktisk underveis på forrige samling. Så gledelig da at jeg klarte å bli fort frisk igjen, og hadde en god sykkeltest her forrige uke som på en måte viser at jeg er på rette veien da. Så jeg er fornøyd med utviklingen og hvordan formen utvikler seg nå den siste tiden. Det har vært et nytt generasjonsskifte på laget da, der det er massevis av løper i 20-årene og under det også, til og med. Så det er jo spesielt å være 30 år da, men jeg føler jo at det er veldig bra for meg, og jeg får utviklet meg gjennom de, så jeg trenger å bli pushet, og spesielt i denne fasen når jeg har blitt litt eldre og trenger å komme tilbake igjen etter den skaden i fjor. Og nivået på laget er veldig høyt. Det så vi jo i fjor, og jeg tror ikke det blir noe lavere i år. Ja, det går veldig bra. Rundetiden er jo bra. Mest viktig er at de går bra sammen. Synes du burde hatt hurtigere takt til svingene? Nei, ikke det. Sånn. Jeg ser ikke, jeg bare går. Ja. Jeg kjenner ikke. Det var malende, 6 runder. 8 runder. Det er helt merkelig på den effekten av å dytte, altså. Fascinerende. Det kan, ja. Jeg tror det er kommet for å bli. Vi kommer ikke til å endre på vår taktikk, jeg tror, men vi kan. Vi har i hvert fall sett nå at vi har mange løpere som kan gå lag tempo og fylle de rollene veldig godt. Så vi har et kjempesterkt lag som alltid vil være klar for å kjempe om seieren. Call me Bucky Nickers, lucky that I'm innocent. If I didn't have no moguls, I'd be menacing. How a nigga rapping conscious, but he ignorant. How he from the hood, but still gon' go legitimate. How he fuck a bunch of bitches, but they still respect the women. He's still rolling, it's another, he just got the window stealing. Homie stab me in the back and neck, can never be forgiven. And my palms been itching, man, I like the superstition. Hvis du har en skala fra 1 til 10, hvor 10 er liksom måloppnåelse, hvor høyt opp på den skalaen kommer jeg egentlig? Jeg synes vi kom ganske høyt i deg. Jeg merker, dette blir jo en sånn observasjon som jeg har gjort med fra sidelinjen, men det virker som at denne her ulykken var en slags boost. Jeg oppfatter Sverre som mye mer offensiv etter den skaden
enn sånn som jeg oppfattet han før. Og da har jeg sett med andre utover også, som har gjennomgått forholdsvis alvorlig skade også, at det blir en sånn tenning. Men jeg synes at det mye bedre. Ja. Men i år har vi ikke gjort så mye med det. Nei. Hva tenker du, hvorfor det bedre? Jeg har jobbet med det i underbevisstheten, kanskje. Jeg tenker kanskje ikke så mye over det, men det bare ligger der. Jeg tror det kom noe godt ut av den ulykken. Jeg er på måten Sverre kanskje nå har vært angripsvillig på ball. Jeg vet ikke hva begrepet skal bruke. Men inntrykket mitt er at han faktisk oppnådde mer tenning og større vilje til å gjennomføre handlekraft etter ulykker enn han hadde før. Og det er interessant. Det er en sånn stilig å se på. Ja. Ser jo sharp ut om dagen, virker sharp, så det tror jeg bare blir viktig for oss å stole på seg selv, og så gjøre de endringene han føler er nødvendig. Og bare få inn masse trening. Dette vokser du på, altså. Ja, skikkelig bra. Skal bryte ned etterpå. Spent på hvor nivået mitt ligger, det tror jeg. Fordi at vinteren i fjor var som den var, med ulykken og alt det der, og jeg har på en måte startet litt på nytt igjen i år. Så jeg er veldig spent på hvor nivået ligger. Og så må vi bare prøve hele tiden å utvikle meg videre og gjøre den jobben som trengs. Jeg har jo aldri vært en førjulskonge, så jeg er forberedt på at jeg kan må bruke litt tid, og jeg vil jo ha en stigende form utover vinteren. Det er det jeg ønsker. Men samtidig så må det være godt nok i oktober og november. Sesongstart. Brutal sesongstart, men det kan jo bare gå en vei. Så det gjelder å få hodet og kroppen på riktig plass til neste gang, så kan ting se veldig annerledes ut. Hva tenker du om det som skjer fremover nå, neste World Cup i Stavanger om to uker? Det blir jo veldig, veldig gøy med verdenscup på hjemmebane, og det er noe jeg gleder meg veldig til også. Det tror jeg kommer til å gire meg ekstra opp. Og, ja, det er kanskje sånne løp jeg trenger nå for å ta et nytt steg på formen min, så det ser jeg veldig frem til. Hva tror du det er som mangler? Altså, hvorfor er det ikke går fortere enn det gjør nå? Nei, det er jo en kompleks idrett, skøyter, så det er både fysisk og for meg så henger i hvert fall fysikken veldig sammen med teknikken, og noen jeg ikke er helt topp, så blir teknikken veldig dårlig og sårbar, og da sliter jeg med å skape fart, og jeg sliter med å holde farten, så ja, det er en kjip opplevelse, altså, det er kjedelig å ikke få det til, men det kan snu fort, og det har vi sett før også. Off we go! Det har vært en innholdsrik sommer med mer innblikk, eller i hvert fall delt mer av livet mitt og hva jeg har gjort. Så, jeg vil jo takke alle som har fulgt med da, i sommer på episodene våre, og håper at
at det har vært ja, kjekt å se da, og ja, fortsetter å støtte oss gjennom vinteren. Vi gleder oss til en vinter med mange artige løp, og ja, gleder oss til å lage nye episoder i tiden som kommer etter sesongen.